Hei, jeg jordmor Siri fra Alt for Mamma, og I dag jeg her sammen med Helen og Anette fra Frøyaklinikken, og de skal snakke om ubalanse I skjeden og hvordan det kan påvirke fertiliteten. Altså det vi ser når det tørre slimhinner, så det ofte tegn på at man har mangel på hormoner, østrogen eller progesteron. Og man avhengig av god utflod for at sædcellene kan svømme fram til egget for å befrukte det. Ja, så hvis har man ikke eggløsningsslim, så blir det ingen baby. Da dør sæden I skjeden. Da blir det for surt. Ja. Ja. Og tørre slimhinner, det ser vi hos pasienter som kanskje har sluttet på p-pillen, eller en stund siden har sluttet på p-pillen, eller og får ikke tilbake akkurat hormonbalansen I utakt. Mm-hmm. Og ofte så det da, som Helen nevnte her I sted, mangel på østrogen, og også ofte egentlig mangel på progesteron. Mm, ja. Men særlig det som kjent det manglende østrogenet som fører til tørre slimhinner. Ja, hva kan man gjøre med det? Altså, vi jobber jo med å balansere hormonene, så det I seg selv vil jo kunne hjelpe for å få mer utflod. Og så bruker vi også grapefruktkjerneekstrakt, som vi ser kan stimulere til økt sekresjon, økt slim. Og, da, og den særlig veldig bra I forhold til dette å øke eggløsningsslimet. Ja. Og, men det kan også være litt sånn tørt ved sex andre ganger. Ikke sant? At de føler at det kan kanskje gå litt bedre ved eggløsning, men det mye tørt, og de må bruke glidekrem og sånt noe. Og vi ser at den behandlingen vi gir, både med homeopati og akupunktur, og også de balanserende urtene vi gir, også med på å liksom få slimhinnene, eller altså I underlivet, at det kommer mer fukt. Ja. Ja. Med sånn grepfruktekstrakt, det noe man spiser? Ja, man tar det inn man... I munnen, ja. Ja. Mm. Ja. Ja. Det noe man tar, ja, det viktig. Ja. Ikke I skjeden, nei, nei. Og det også litt betennelsesdempende. Ja, og det viktig også faktisk å bare ta det fra første menstruasjonsdag til eggløsning. Ja. Og fra eggløsning, ikke ta grepfruktekstrakt. Nei. Nei. Hvor får man tak I sånt? Det kan du kjøpe på helsekostbutikken. Ja. Ok, tusen takk. Tusen takk for at du har sett på oss her nå. Vil du vite mer om Frøyaklinikken, så finner du den på frøyaklinikken.no. Og du kan bestille time hos dem, eller de svarer også på Alt for Mamma på spørsmål. Ha det bra!